Riktig god ettermiddag, godtfolk. Det kom litt brått på. Jeg trodde jeg skulle på 13:55. Det var bra jeg innfant meg her i salen og ikke du slapp å sende ut en sånn der drone for å finne meg igjen. Ja, dronestatus 2018. Vi har holdt på med dette siden 2016. Første gang jeg var til stede på denne konferansen var altså november 2016. Og gjennom samarbeidet med UAS så har vi som oppdrag å ha fingeren på pulsen når det gjelder droner og utviklingen i Norge. Det er jo særlig det som har med både holdninger blant folk og registrerte droneoperatører å gjøre, men selvfølgelig også en del spørsmål knyttet til faktisk adferd. Det er en rivende utvikling her. Både lek og lærd som flyr droner, og dette skaper selvfølgelig utfordringer og er gjenstand for en potensiell friksjon. Men til tross for dette, så er det altså ikke registrert eller meldt inn om i 2016 mer enn 26 ulykker eller alvorlige hendelser. I 2017 var det tallet 35. Jeg har ikke fått noe year-to-date-tall for 2018. Jeg forsøkte å finne det, men fikk ikke noe tall. Problemet er selvfølgelig at når noe skjer, så har det potensielt sett ganske dramatiske konsekvenser. Men det er jo litt her som det er i biltrafikken. Det er noen idioter som kjører i fylla, eller kjører uvettig, eller for fort på ulikt føre, som ødelegger for alle oss andre som forsøker å oppføre oss som best vi kan. Om holdninger og bruk, og særlig da fokusere på hvorvidt holdningene er gode og hvorvidt bruken er fornuftig. Vi skal selvfølgelig se på endringer i dette bildet, og ikke minst det som kanskje mange er nysgjerrige på, hvor mange er det som eier en drone i 2018, hvor mange nordmenn er det som eier en eller flere droner. I fjor var det 230.000 som vi beregnet oss frem til. Kommer tilbake til årets fasit om litt, men det er litt flere i år. For å gjøre dette så har vi intervjuet 500 nordmenn i et landsrepresentativt utvalg, og vi intervjuet 780 registrerte droneoperatører. Og da er det jo selvfølgelig spennende å se på hva disse har å si. La oss først se litt på droneoperatørene. Vi skal se både hva de bruker dronene sine til, og vi skal se hvor i landet de befinner seg. Aller først, hva bruker operatørene dronene til? Det er altså 45%, omtrent halvparten, sier at de bruker de utelukkende i næring og nytte. Og så er det faktisk 20% av de registrerte droneoperatørene, altså av de 6000 registrerte operatørene, som sier at den bruker vi til adspredelse og egen fornøyelse. Og så er det de resterende, da, 35%, som sier at disse dronene bruker vi til begge deler. Når vi spør om hvor i landet disse operatørene befinner seg, så får vi dette bildet. I fjor så hadde vi ikke mulighet for flersvar, men det vi ser i år er at 10% av de registrerte droneoperatørene har hele landet som sitt virkefelt. Og de øvrige er da fordelt, som vi ser på kartet, 13 i Nord-Norge, 16 i Midt-Norge, 29% i Østlandsområdet, 12% i Oslo, Stor-Oslo-området, 22% på Vestlandet og 9% i Sør-Norge. Så der har vi det. Men da er det altså det store spørsmålet, hvor mange droner, eller hvor mange er det som eier en drone i Norge i 2018? Er det noen som vil, jeg sa at det var 230.000 i fjor, er det noen som vil driste seg frem på med en gjetning her? En gang til. 300.000, noen bedre. Første. 442.000. 266. Fantastisk. Det var ikke gærent. 400.000 nordmenn eier en drone. Av disse så er ca. 10 000 droner i hendene på registrerte droneoperatører. De øvrige 390.000 personene
ikke registrert som som droneoperatører. Dette et forferdelig høyt tall. Det en økning på 170.000 droner, men vi skal se litt på utviklingen her. Men som vi kanskje noen av oss husker fra i fjor, så var det et uhorvelig stort antall nordmenn som sa at jeg ønsker meg en drone. Det fortsatt fryktelig mange nordmenn som ønsker seg en drone. Nå skal vi se på tallet her om et lite øyeblikk. 890.000 nordmenn har sagt at de enten har bestemt seg for å kjøpe en drone, eller at de har vurdert å kjøpe en drone, men ikke tatt en endelig beslutning enda. Så det fortsatt et enormt potensiale. For de som glad i tall, så vi selvfølgelig nysgjerrig på utviklingen, og la oss knekke den litt mer ned. I fjor var det altså 230.000 fordelt på de som eier en drone og de som eier mer enn en drone. Og der har vi for ordens skyld gjort et konservativ kalkyle og lagt inn to for å gjøre beregningen. Og da ser vi altså denne utviklingen. Og så var det jo sånn at det var en 860.000 som sa at de enten hadde bestemt seg for å kjøpe en drone eller ønsket seg en drone. Av disse må vi regne med at det liksom brorparten av tilveksten har jo kommet herfra og lagt seg inn her. Og det altså 325.000 nordmenn som eier en drone, og de resterende opp til 475.000 eier to eller flere droner, men de fleste eier sannsynligvis en. Og så det altså 55.000 som har besluttet seg for å anskaffe en drone. Dette jo et enormt tall, og det klart at med så mange folk som flyr droner rundt omkring i Kongeriket, så fører det til et betydelig behov for kunnskapstilførsel og det å bygge gode holdninger. La oss se litt på denne filmen, som mange av dere sikkert har sett. Safe to Fly, en app for alle brukere av droner. Tjenesten alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid. Vi spurte nemlig også dette spørsmålet. Blant bestemmelsene fra Luftfartstilsynet det også forhold som regulerer bruk av droner i nærheten av flyplasser. Kjenner du til dette? Dette spørsmålet gikk altså til de 500 nordmennene. Og da var det 68% av de som eier en eller flere droner som svarte bekreftende. I fjor var det 55%. Det en økning på 13 prosentpoeng og en signifikant økning i forhold til fjorårets måling. Vi tror jo at denne type informasjons- og holdningskampanjer, som vi akkurat har sett et eksempel på, i tillegg til det faktum at droner har en mye større utbredelse nå enn det hadde for bare et år siden, slik at flere eier droner og folk snakker sammen, i sum har bidratt til denne økningen. Og det fryktelig gledelig å registrere. Og det jo slik at dette holdningsarbeidet, det nødt til å fortsette, slik at vi kan ha glede av dronene, og at ingen føler at dette skaper et problem, eller at det oppstår konfliktsituasjoner og friksjon. Når vi spør operatørene om de kjenner regelverket, så det 93% som sier at de kjenner regelverket, og de føler selv at de kjenner regelverket svært godt eller ganske godt. Det et meget høyt tall. Når vi spør om de følger reglene, så det 51% som uten forbehold sier at jeg følger alltid reglene når jeg ute og flyr droner. 44% sier at det gjør de i prinsippet alltid, eller så godt som alltid. Bare 5% sier at de sjelden følger det. Ingen som sier at de aldri følger reglene. Så dette vitner jo også om både kunnskap og bevissthet og en akseptabel adferd blant de registrerte operatørene. Ser vi på når vi stiller spørsmål om hvorvidt man opptatt av problemstillingen rundt luftfart, som den vertikale aksen her, og hvorvidt de har bevissthet i forhold til å unngå konflikter, så ser vi at 64% av de registrerte droneoperatørene sier at de både har svært opptatt av problemstillingen, og at de mener selv at de har svært høy bevissthet rundt det for å unngå at konfliktsituasjoner oppstår.
Og ser vi bare på den horisontale, unnskyld, den vertikale aksen, så det altså 83% som sier at de har høy bevissthet, og vertikalt det 68% som sier at de svært opptatt av problemstillingen rundt luftfart. Ja, bra intro. Nei, helt i orden. Jeg synes det låt bra. Jeg veldig glad i rock selv, så det helt ok. Så vi kan altså konstatere at både bevisstheten rundt denne type problemstillinger og adferden knyttet til problemstillingen for å unngå konflikter svært høy blant registrerte operatører. Når vi spør om adferd, altså hvor høyt og langt ut flyr du med dronen din, så har vi altså plassert avstand i meter fra operatør eller pilot langs den horisontale aksen og høyden over bakken på den vertikale dimensjonen her. Og så det selvfølgelig mulig her å huke av for flere intervaller, altså flere intervaller enn ett, slik at summen av disse prosentverdiene er mye høyere enn 100. Men jeg tenker det hovedbildet her at det i ytterst sjelden flyr piloter lenger vekk fra piloten enn 500 meter, og ytterst sjelden flyr pilotene dronene sine høyere enn 122 meter. Det vel det viktigste funnet i akkurat dette, og det vanligste intervallet mellom 25 og 25 meter over bakken, og avstand fra piloten mellom 50 og 100 meter, hvor halvparten da har huket av for en kombinasjon av disse to intervallene. Vi spør om man har tegnet pålagt ansvarsforsikring. Det det 81% som svarer at de har gjort, og dette jo da stilt selvfølgelig kun til de av operatørene som benytter dronene til næring og nytte. En liten nedgang på 4%, den ikke signifikant, men jeg tenker det verdt å ha et lite øye på akkurat dette forholdet. Og det mange som mener da at innboforsikringen dekker denne situasjonen dersom noe skulle oppstå. 78% kjenner til forsikringen som man kan tegne gjennom UAS. I fjor var det 70%, og i år altså 78%, så en liten økning akkurat her. Forholdsvis god kjennskap. Vi er selvfølgelig opptatt av holdningene til eller hvordan man ser på omgivelsene og hvilke holdninger man selv er. Og vi har altså spurt operatørene om hvilke holdninger tror du publikum generelt har til droner. 3% sier at nei, vi tror nordmenn flest er svært positive til droner, og ytterligere inn på 40% sier at nei, jeg tror nordmenn er ganske positive til droner. Og så det da noen 18-20% som tror at nordmenn er negative. Når vi spør folk om hva de tror at andre mener, så er også her ca. 20% som tror at folk flest er negative, men når du spør hva de selv mener, som den nederste søylen, så det bare en 12-14% som har faktisk negativ holdning. Så man har altså en antakelse om at folk flest er mer negative til holdninger enn seg selv. Og da det interessant når vi ser den nederste røde søyledelen i forhold til andelen i befolkningen som sier at de har hatt enten negative opplevelser med droner selv, eller kjenner noen som har vært utsatt for negative dronehendelser. Og det rundt 15% i befolkningen. Så jeg tipper at negative erfaringene manifesterer seg i en negativ holdning, selv om det da en liten antakelse. Men det interessant å se at hele 14% av nordmenn flest er positive, faktisk svært positive til droner, og ytterligere 40% ganske positive til droner. Så gjennomgående har vi en positiv holdning til droner i Norge. Og dette henger jo sammen, tror jeg, med det faktum
at nordmenn ganske teknologiorienterte. Vi positive til ny teknologi. Vi har en ganske rask adopsjon av ny teknologi i dette landet, som igjen selvfølgelig henger sammen både med utdanningsnivå og generell kjøpekraft. Men det ser altså ut til å spille en viss, eller ha en viss innflytelse også på den generelle holdningen til, til droner. Og dette har vært ganske stabilt i løpet av, perioden siden 2016, hvor vi har målt dette. Og når vi spør om helt konkret bruk av droner knyttet til faktiske oppgaver, så ser vi at vi har enten en stabil eller en økende positiv holdning til, eller innstilling til faktisk dronebruk. La oss se på tre eksempler som illustrerer en sånn utvikling. Vi spør for eksempel hvorvidt man synes det greit at entreprenører bruker droner for å skaffe seg kontroll og oversikt over en byggeplass. I fjor var det 64% som svarte at de syntes det var greit. I år er det 71% som svarer at det greit. Og det har vært en bevegelse i positiv retning siden vi startet målingene. Vi spør om det greit at eiendomsmeglere bruker droner for å ta bilder av boliger i forbindelse med salg. I fjor var det 62%. Det var det faktisk en nedgang fra året før. Men fra i fjor til i år så er det en økning da fra målepunktet 62% i fjor til 69% i år. Her tror jeg det er, eller her synes jeg det er interessant å merke seg at eiendomsmeglerbransjen kollektivt og sånn seg imellom har tatt et betydelig ansvar nettopp for å bidra til en god bruk av droner og en fornuftig bruk av droner. Og det kan ha hatt en viss innflytelse akkurat her. Og vi spør om det ok at mediene, som jo mange skeptiske til, mediene bruker droner for å skaffe seg oversikt over ulykker og andre hendelser i samfunnet, så er det en økning fra 47% til hele 58% i år, som sier at det synes de helt greit. Her et bilde fra Namdalen i, når var det, 2009. Noe sånt, noe svært leireskred som stakk av med både vei og hus. So far, so good. Hvordan er det så med fremtiden? Det mye snakk om hva man kan bruke droner til i fremtiden. Og vi spør selvfølgelig også hvilken betydning både publikum og operatører tror at droner vil ha i tiden som kommer. Vil det være svært eller ganske viktig når det gjelder hobby, fritid og rekreasjon for egen del? Operatørene mener jo dette i betydelig større grad enn befolkningen generelt. Når vi spør om viktigheten innenfor nyttetransport av mindre gjenstander, budtjenester og så videre, så er også operatørene her noe mer positive enn befolkningen. Når det gjelder spørsmål om samfunnsnyttige formål som trafikkovervåkning og så videre, så er det en mindre forskjell mellom operatører og befolkningen. Og det er kanskje særlig her hvor nordmenn mener at det vil være nytte i fremtiden. Vi har altså i dette innlegget sett på at antall droneeier i Norge har økt fra 230 000 til 400 000. Vi kan konstatere at nesten 1 million nordmenn ønsker seg drone under julegrana om noen få uker. Vi konstaterer at operatører og andre kjenner regelverket, og de følger det. Og vi konstaterer at holdninger til droner i positiv bevegelse. Og med det, så med dette litt dramatiske bildet som viser en mulig fremtidig bruk av droner, så takker jeg for oppmerksomheten og ønsker en fortsatt fint seminar. Takk.